Det gikk ikke an å bruke briller, for å si det sånn. Jingle bell, Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video. Dette er en julevideo for deg. Nå sitter jeg her uten sminke og i flanellskjorta mi uten BH, sånn som vi vite det. Jeg synes det er veldig viktig å fronte det at man trenger ikke bruke sminke, og det å være fornøyd med seg selv uten sminke. Men jeg har vært veldig dårlig til å gå uten sminke i de liksom de videoene hvor det er liksom ordentlig kamera og ikke bare vlogger. Men i vloggene mine så prøver jeg så godt jeg kan i hvert fall å gå uten sminke og vise hvordan hverdagen min egentlig er. Men i dag så skal jeg ha en gift. Guide i samarbeid med Junkgirl, som betyr at jeg har fått og betalt denne videoen. Og hvis dere trykker på linkene under, så støtter dere meg som YouTuber. Altså, jeg får litt penger for det, og det gjør at jeg kan lage flere samarbeid. Så, jeg har plukket ut 2 antrekk til gutter og 2 antrekk til jenter. Og det her er liksom bare min stil, og liksom litt sånn, det passer til alle. Men den ene stilen er skikkelig meg, og den andre stilen fortsatt meg, men litt mer sånn casual. Så er det 2 guttestiler. Det er vennen min August og kjæresten min Andrea, som også er modell for klærne når dere ser de klærne på. På slutten av videoen, eller når det blir. Så jeg vil bare si igjen at det er litt varierte priser på klærne, men som sagt, det her er ikke sånn at dette skal du kjøpe. Du må kjøpe akkurat det. Her er litt sånn inspirasjon. Så det finnes mange billigere ting, sikkert mange dyrere ting. Når dere kan kjøpe, så det er bare å handle og vrake, ikke jeg. Det kjører vi. Da er det bare å hoppe rett inn i videoen. Jeg tenkte sånn at hvis dere har en pappa, en kjæreste, en venninne, kjærestegave, familiegave, vennegave, litt sånn der, så har jeg litt å vise dere da. Så er det egentlig bare å følge med. Så jeg kan starte med første jente-outfitten. Jeg har ikke plukket ut sko, men jeg har plukket ut bukse, genser, jakke, lue, caps, whatever. Og da kan vi starte med den som er liksom mest min stil. Vi kan starte med bukser, og det her tror jeg er bukser alle jenter kommer til å sette pris på å få, fordi de er så ekstremt populære, og det er Dr. Denim sine bukser. Jeg i hvert fall har brukt Dr. Denim bukser siden 8. klasse. Jeg vet ikke alle som liker dem, men jeg tror nok de fleste jenter liker dem. Så det her er Solitaire. De buksene er, i midja så er de kjempehøye, de er sky high, og så legs er de second skin. Så de er helt stramme svarte jeans, og de ser kanskje litt skummel ut fordi at de ser dritsmå ut. De tøyer seg veldig godt ut, og så sitter de veldig bra. Og jeg personlig synes at svartfargen holder, så er jeg veldig fornøyd med Dr. Denim bukser. Og jeg synes de passer, de har en bra pris, som har vært buksene, de har vært... De kjører på etter stilen, om jeg kan si det sånn. Men er det noe jeg virkelig ville ha valgt ut hvis jeg skal kjøpe et antrekk til en venninne eller kjæreste, så ville jeg ha valgt Dr. Denim bukser, og det har de masse av på kjøkkenet. Og den her tok jeg small, fordi jeg er en small. Og så som overdel så tok jeg en hvit hoodie fra Urban Classics. Og jeg tok den her i medium, fordi jeg ville ha den litt baggy og stor. Og jeg har ingen hvite, bare hvite hettegensere. Og jeg vil... Og de her, altså fra... Altså, det er pusepels inni. Det er sånn pusepels inni, og de er sykt deilige. Og jeg synes kvaliteten på Urban Classics er sykt bra. Og den her er liksom tjukk, men ikke for tjukk. Og så er den... Ja, den er helt perfekt. Og så har den sånn lommer her. Å nei, jeg liksom en hettegenser er alltid noe en jente setter pris på. Eller en gutt. En gutt, en gutt. Det er veldig bra pris på den her, og synes jeg etter hva jeg husker det. Og så som jakke så tok jeg den her fra Nike. Den her synes jeg er sykt kul, fordi jeg synes det ser som en litt sånn, skal vi si, retro. Den ser sånn her ut. Og det her er nok mer en, skal vi si, anorak eller vindjakke. Ish. Men jeg har jo tenkt å bruke den som alt mulig da. Fordi jeg synes stilen på denne jakka er sykt kul. Jeg tenker ikke å bruke den som sånn treningsjakke eller hva den er til. Det er jo det her hovedsakelig en treningsjakke, vil jeg tro. Men jeg bruker det for stilen. Nei, jeg bare synes det her var sykt fin. Og det her kan man bruke det så mye. Man kan liksom bruke den til å jogge, trene, gå på tur på hytta, bruke den på skoer, alt mulig. Så jeg synes den her var veldig fin, og nei, den snakket til meg også. Jeg har den her i medium, for jeg ville ha den litt stor. Jeg bruker egentlig small i alt, men hvis jeg vil ha det litt mer baggy, så tar jeg det en størrelse opp. Og så siste finish på outfitten, så tok jeg en lue fra Adidas. Og ja, dere tenker sikkert Adidas lue med Nike jakke. Ja, men du ja. Og du bruker jo ikke Adidas eller Carhartt eller Karat lue med din Bergansjakke på tur. Jeg synes lua var sykt kul. Den er ikke for lang, og den er liksom svart.
Nei, blå. Nei, jeg synes den her var kjempefin. Så en lue er jo kanskje også, eller det er jo også et tips da, for å gi til julegaver. Neste antrekk, da tror jeg går på et gutteantrekk. Så vi kan starte med August sitt antrekk. Og han valgte også en vanlig svart bukse, men det her er fra Junkyard sitt eget merke, Junkyard XXXY. Og den buksa heter Way Too Skinny. Ja, de her er, lengden er 32, og så er rundt livet 31. Og hans Ivar har jo de her. Han har jo de når jeg stylet han med Junkyard-klær, og han er veldig glad i de her. Veldig bra tips til gutter også, kjøp bukser. Og så over til overdelen, og det her er også en hettegenser, og den her er så sykt kul, og jeg lover dere. Det her merket er så inno, og det er Thrasher. Så se, jeg skal så kjøpe meg sånn her til meg selv snart en annen gang. Så den her er i L, for han ville ha den litt stor. Ja, den er bare helt grå, og så står det Thrasher. Og så har den sånne lommer her nede, og veldig sånn pusepels inni her også. Åh, jeg elsker den merken. Og så til jakke, så plukket han ut den her jakka fra Bitfire. Og den er sånn her. Og så bak så har den en sånn, jeg vet ikke hva det er, en ørn eller noe. Det er liksom en slags frakk. Og det her er, den er veldig tynn. Jeg trodde den skulle være litt tjukk, men den er ganske tynn. Jeg synes den her var veldig kul. Den er på den litt mer dyrere varianten, men som sagt, du får det du betaler for. Jeg vet ikke om den er vanntett, men det virker nesten som at den er vanntett. Jeg synes den var veldig fet, så bra valg. Jeg vil bare si at August har valgt, eller August og Andreas har valgt liksom klærne selv. Jeg synes det er vanskelig å style gutteklær, så jeg tenkte at guttene bare kunne gjøre det selv. Okay, så det siste han valgte, det var en caps, og det her er en caps fra The Hundreds, ja. Og det er liksom den kjente rosa da, det er mange som har sånne The Hundred capser. Jeg synes den var så kule, skulle gjerne hatt den selv, men jeg kler ikke den type caps. Så den var veldig kul, synes jeg, og som sagt, caps slår alltid an. Så kan vi gå over til neste jenteantrekk. Så jeg valgte liksom et slags set, du får ikke kjøpt det i et set, du må kjøpe det hver for seg. Det er samme stoff, så jeg tror det skal høre sammen hvertfall. Og det her er fra Junkyard sitt egen merke, Junkyard XXX. Først så er det en sånn t-skjorte. En veldig sånn stretchy, veldig deilig mytsoff. Så er det sånn veldig kul sånn nakke, den går liksom litt opp i nakken sånn. Den her tok jeg i medium. Den er litt sånn litt. Den passer nok uansett, men small hadde nok sittet litt mer stram. Så det her er toppen. Her er bunnen. Det er vanskelig å vise, men det er en slack bukse som sitter stramt i livet, og så går den sånn. Det er vanskelig å vise, men jeg synes det er sinnssykt kult. Og da hadde jeg parret det med noen Nike-sokker. Men fordi de buksene her henger jo litt opp, og da synes jeg det er skikkelig kult å ta noen kule sokker. Hvis ikke du vil ha det bare sånn som det er da. Men det her kan du også bruke som pyjamas nesten. Det er jo kosebukser. Og du kan bruke det på fest, du kan bruke det på julebord, du kan bruke det på skolen. Dette er et veldig sånn kult set, og et veldig kult antrekk til en bra pris, synes jeg da. Som alle kan bruke. Og så da valgte jeg ut en helt svart, lang kåpe. Det er veldig vanskelig å vise den her nå, men dere ser den på ute. Og den her er i medium. Jeg tok buksa i small forresten, og den her tok jeg i medium for å være sikker på at den var stor og koste nok. Den er fra Junkyard, sitt eget merke Junkyard XXXY. Den er veldig tjukk og varm. Passer veldig bra til vinteren. Ja, så nei. Jeg er veldig fornøyd, og jeg ønsket meg denne jakka fra Junkyard i 3 måneder, for jeg kikket på den hver gang jeg har vært innom. Men jeg tenkte sånn, nei, det er ikke så kaldt. Og da kjøpte jeg ikke, eller da bestilte jeg ikke noe fra Junkyard til å ha på hodet, men man kan ta en helt vanlig hvit caps. Den her er fra New Era, og den kjøpte jeg på, eller fikk fra Junkyard da. Og så er det siste antrekket, og det er Andreas sitt antrekk. Så da er det bare å kjøre i gang. Her er vi litt mer for den slakke stilen. Hadde jeg menn, basically, fordi jeg trodde at han skulle velge ut sånn strikk av genser og stramme svarte bukser og... Neida, han tok Adidas joggebukse. Men det var veldig bra at han tok med en joggebukse, for det har jeg jo ikke tatt med. Den her ser bare sånn her ut. Og så har den sånn her på siden. Så har den sånn her, knyting i livet. Men den her tok han i medium. Og det her er en veldig fin joggebukse, fordi du kan slappe av i den, men du kan også faktisk gå offentlig med den. Fordi den ser jo ikke ut som en joggebukse, egentlig. Det kommer litt an på hvordan du styler den, tenker jeg. Men den har jo liksom veldig kule prints på seg, og fin farge, og du kan liksom gå med den offentlig, og det ser kjempebra ut. Jeg vet at Adidas er bra, så det er. Så neste, en vanlig hvit genser fra Urban Classics. Den ser sånn her ut. Og dette er en veldig grei pris på en veldig fin og vanlig basic hvit genser. Noe som jeg synes, jeg tror alle trenger en hvit genser i kleskapet sitt, men jeg, eller en hvit t-skjorte. Og den her er i medium. Den er sånn lang og fin og deilig og... Så tok han en bomber jacket fra Urban Classics også. Den ser sånn her ut. Den her er litt mer tynnere enn de best bomber fra Junkyard XXXY. Men det kommer litt an på hvordan det går med det da. Om du bruker liksom en tjukk jakke under, så går det nok fint.
å bruke. Men jeg pleier ikke å bruke bomberjakker på vinteren. Men den her er i L. Men ja, jeg synes den her var veldig fin og kul og helt normal vanlig bomberjakker. Og det er jo veldig populært med bomberjackets. Så hvorfor ikke? Og så tok han en caps. Og da tok han en fra Diamond. Diamond Sports Hat. Som ser sånn ut. Den er helt svart. Litt sånn slitt. Og så bak så står det Supply CEO. Står det Diamond foran. Og den var veldig kul. Synes jeg da. Passer bra til antrekket. Men du kan som sagt bare ta lue eller et eller annet sånt. Det siste jeg tenkte å vise dere er en slalomjakke. Eller twintipjakke da. I min forstand, det er ikke noe, det er snowboard sikkert. Men jakke fra Colorwear, som jeg valgte ut. Den ser sånn her ut, for jeg står faktisk på twintip-kutta. Og den er bare sånn svær, militær, og så er den grønn. Og jeg synes den her var veldig kul. Det var veldig mange andre jentejakker der, men jeg tenkte sånn, hvorfor ikke ta en guttejakke? Jeg liker militær, så da har vi det. Og det jeg synes var så kult med denne jakka, var at jeg tenkte sånn, man kan jo gå med den på skolen også, hvis man vil. Bare bakkejakke, det er jo for å bruke til å leke i snøen og gå på skolen, eller hva enn du gjør. Så jeg synes denne var veldig fin og kul, og veldig bra at den har deilig svær lommer, og veldig godt fôret og sånn. Og det er også noe å gi til noen om de trenger slalomtøy. Jeg håper virkelig det likte denne videoen. Gjerne gi en thumbs up hvis dere likte den, og som sagt, jeg er veldig glad i Junkyard, og Junkyard er en veldig bra side som passer meg personlig, og det er derfor jeg liker så godt å samarbeide med dem. Og jeg vet at mange av dere liker det også, for dere sier det til meg sånn, kommer det en ny Junkyard unboxing? Kommer det en ny video med Junkyard? Ja, jeg håper virkelig dere likte denne videoen. Og så håper jeg dere har en veldig bra julegave-shopping når dere skal gjøre det, eller om dere skal gjøre det. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!